Vet du faen, jeg bare står helt rolig. Hør med du. Når du ropper, så ropper det ikke. De finner maten selv, og de løper og gjemmer seg når det kommer videre. Hvordan går det opp I det da? Han kjemmer snart nå. Hva skjer nå? Ja, det like før nå. I skinnegangen en gang. Slippet her. Og lokket på elgen. Og da kom toget. Og da skjønte jeg hvilken krefter som bor I meg. Men jeg skal klatre meg opp I sikkerheten opp til 3.